Jeg står her med våre kommentatorer Stig Moen og Martin Iversen. Hvordan har dere det? Ja, vi har det helt topp. Ja, har det helt fantastisk. Det er så utrolig deilig å være i gang. Er dere klare til å informere det norske folk om poker-NM? Ja, vi føler jo det, og så kan det hende at det noen som uenig i det, Martin, jeg vet ikke. Jeg tror kanskje noen irrer litt uenig i det, for jeg har gått rundt her nå siden vi kom på torsdag og sagt få bort den grønne filten, gjør det blått, for nå skal være poker-NM, og nå er det endelig blått overalt, jeg elsker det. Dere på en måte ansikt utad, eller la meg si stemmen utad for poker-NM, og blir dere noen gang nervøse for å snakke feil? Nei, jeg vet ikke. Martin kanskje? Han jo den som sier mest feil. Jeg har trynet for radio og stemme for tekst-TV. Det har jeg visst siden jeg var bitteliten. Og så bare henter Stig din når jeg rører det til. Men det klart, altså når man sitter og snakker sånn som vi gjør da, altså det jo i hvert fall 12 timer lange dager, altså det jo unngåelig å ikke si noe feil. Så akkurat nervøs for å si noe feil, det vi vel ikke. Jeg tror vi må være... Stottring og... Ja, det ikke så mye stottring. Det vel mer... Ja, men nei, vi er ikke nervøse. Så deilig å høre. Verre å stå her og prate med deg, Caroline. Ja, det derfor dere står her. Hva det ultimate TV-bordet for dere? Det ultimate TV-bordet for... Der tror jeg faktisk jeg og Martin kanskje har litt forskjellig mening. Altså, ultimate TV-bordet for meg, det et bord hvor du har... Balansen det som fint med poker. Du har hele spektret. Du har de som kanskje ikke har spilt så mye poker, eller kanskje ikke så mye live. Så har du også faktisk de som lever av å spille poker, og det det mange av. Så den ultimate TV-bordet en fin mix av de mest erfarne, og de som ikke har så mye erfaring. For det kan ofte skape en litt merkelig balanse, og det ikke alltid de som spiller profesjonelt helt vet hvordan de skal... Spille mot nye? Ja, rett og slett, for det kan være litt småvrient. Jeg tror tipper Martin sitt favorittbord. Det finner du i Ladies Event. Martin sitt favorittbord, der må det være fyrverkeri. Altså fra første øyeblikk, skjetonger skal fly overalt, det skal gjerne være litt grudge match, kanskje en litt sånn spiss kommentar innimellom, og så Jonas Gjelstad fordi han har siden var i pen. Nå har du snakket litt om favorittpokerspillere, det var jo Jonas Gjelstad for deg. Men for deg, en av dine favorittpokerspillere? Norske da, går jeg ut fra at du mener fortidsvis. Ja, norske, og du kan slenge på en utlandsk hvis du vil det. Ja, du vet hva, det blir jo fryktelig mange å velge mellom, for en ting er jo at vi har veldig mange dyktige norske pokerspillere, og så det også det at vi kjenner jo stort sett de fleste av dem, så vi stiller oss laglig til for hogg, men jeg tror ikke man kommer unna Preben Stokkan nå etter det fantastiske året som han har hatt, og den tilnærmingen han har til spillet. Jeg går old school. Både jeg og Stig har holdt på en stund. Jeg sier Thomas Olavsrud. Han en steingod pokerspiller. Han prater, han har det gøy, han smiler. Flott fyr å være rundt. Kult. Ok, nå sånn helt til slutt. Det jo en del nye spillere her i Dublin. Og har dere noen tips til noen som å spille NM for aller første gang? Ja. Tror vi skal la Martin svare. Ja. Dette litt som å være i naturen. Kom, oppfør deg ordentlig og ta med deg søpla di når du går. Det masse fantastiske mennesker her. Du kommer helt sikkert til å få venner. For å ikke få venner her, så må du være en ordentlig innbitt, sur person. Og jeg har enda ikke møtt noen som det. Så oppfør deg pent, så kommer du til å få en opplevelse for livet. Så bra. Visdomsord der fra Stig og Martin. Vi ønsker dere lykke til og kos dere. Takk skal du ha.